Takk, president. Fra politiet, påtalemyndigheten og politiets sikkerhetstjeneste budskapet krystallklart. De sier entydig at de vil oppklare og avdekke færre alvorlige forbrytelser enn i dag, dersom forslaget i denne saken ikke vedtas. Dette i seg selv svært tankevekkende, og det understreker både alvoret i saken og konsekvensene av det veivalget vi skal ta. Høyre trekker ikke politiets budskap om den store nytteverdien i tvil. Samtidig må dette naturligvis veies opp mot de motforestillinger saken reiser. Her står hensynet til personvernet i fremste rekke. Dette et kryssende hensyn, og jeg stolt over å representere et parti som virkelig har brukt tid på å gå i dybden i nettopp dette spørsmålet. President, for Høyre ikke vårt standpunkt basert på hensiktsmessighet eller en ensidig aksept av politiets argumenter. Det basert på en grundig avveining mellom mange og motstridende interesser, hvor hensynet til personvern også har veid svært tungt. Den europeiske menneskerettsdomstolen slår i klagesaken KU mot Finland i 2008 fast at myndighetene har en forpliktelse til å sørge for mekanismer som gjør det mulig å identifisere og straffeforfølge personer som krenker andres liv, helbred og retten til privatliv. Denne avgjørelsen ble gitt med henvisning til Europarådets menneskerettskonvensjon, kapittel 8, som omhandler retten til privatliv. Kriminalitetsbekjempelse blir i dette perspektivet altså også en del av personvernet. President, teknologien gir oss mange muligheter og fordeler, samtidig som den også åpner opp nye arenaer for alvorlig kriminalitet. Høyre vil ikke etablere etterforskningsfrie rom, samtidig som de kriminelles verktøy og kraft øker i det samme rommet. Uten en balansert lovregulering vil det etableres et slikt lovløst vakuum. 4 ulike offentlige utredninger har da også i løpet av de siste 10 årene pekt på nettopp dette, og dokumentert at regelverket inntil nå har vært uklart, uryddig og ulikt praktisert av ulike e-kom-tilbydere. Politiet opplever ofte at trafikkdata slettet når de tar kontakt med tilbyderne. Da hjelper det dessverre ikke med aldri så gode etterforskere eller mange tusen politifolk. Når elektroniske bevis slettet hos leverandørene, de borte for alltid. Flere innlegg har berørt at det for et par uker siden var en koordinert politiaksjon i en rekke land, hvor personer som hadde spredt overgrepsbilder av barn på internett, ble arrestert. Barn ble reddet fra overgrep. I Norge ble ingen arrestert. Det finnes dessverre flere slike eksempler. Og dette eksempelet viser også den internasjonale dimensjonen i politiets arbeid. Organisert kriminalitet øker i omfang, den blir bedre organisert, grensesprengende både geografisk og teknologisk, og den blir mer kynisk. For at politiet i Norge og i utlandet skal kunne møte dette, må verktøyene være tilpasset virkeligheten. Og så hevdes det at det lett for kriminelle å omgå og unngå at trafikkdata kan brukes mot dem. Ja, president, da må det jo være tankevekkende for de representantene som bygger mye av sin argumentasjon på nettopp det argumentet, at politiet har grundig dokumentasjon for en lang rekke saker, helt inn til i dag, hvor trafikkdata har vært avgjørende for oppklaringen. Et helt sentralt spørsmål om det finnes alternative verktøy for politiets kriminalitetsbekjempelse. Her jeg enig i Riksadvokaten, som svært tydelig på at det ikke finnes alternativer. Tvert imot peker Riksadvokaten på at det raskt vil komme krav om mer inngripende politimetoder ved neste korsvei, dersom vi ikke lovregulerer lagring og tilgang på trafikkdata nå. Og dette kommer ikke som krav fra politiet, mener Riksadvokaten, men fra samfunnet, politikere eller media, som opplever at utryggheten og lovløsheten trenger seg på. Og dessverre viser denne saken hvor sørgelig presis Riksadvokatens analyse Vi trenger bare å lese Fremskrittspartiets forslag om økt politiovervåkning og deres tidligere forslag om DNA-testing i et stort antall utlendingssaker for å forstå hva Riksadvokaten tenker på. Politiet har brukt trafikkdata i kampen mot alvorlig kriminalitet i over 15 år,
Avtalen mellom Høyre og Arbeiderpartiet sikrer at disse dataene på en balansert måte blir tilgjengelig også for framtiden. Takk.